Hei og kom tilbake til Korntek. I dag er det første advent. La oss tenne første adventslys, men la oss gjøre det med et lite magisk Zippo-triks. Husker dere denne? Nå nærmer det seg 1. desember med stormskritt. Det betyr altså Kornitek julekalender. Men julekalenderen lager seg ikke selv, så det blir mye forberedelser. Derfor blir det ikke vanlig Kornitek-video i dag. Men gled dere til tirsdag, siden da braker det løs med Kornitek julekalender. Hver dag i denne adventskalenderen kommer jeg til å avsløre en lifehack hver eneste dag i 24 dager. I tillegg blir det konkurranser og en eller annen giveaway. Så er du spent på hva du kan for eksempel gjøre med bakepulver, chili, sure gymsko, en sløv kniv, råtne egg og mye, mye mer. Da må du følge med på Kornitek's julekalender. Vi åpner en luke hver dag klokka 8 om morgenen. Dette må du få med deg. Det var det vi hadde for i dag på Kornitek, men vi ses allerede på tirsdag. God jul!